Da skal jeg forklare hvordan vi regner oppdriften. Og oppdriften, det er den krafta i motsatt retning av tyngdekrafta som skyldes væska som en gjenstand ligger i. For eksempel hvis jeg står på kanten av et basseng og holder på en stein, og så går jeg i bassenget og tar steinen ned i bassenget og kjenner på hvor mye den veier i bassenget, så vil den veie mindre. Det vil si at tyngdekraften fra steinen blir motvirket fra en kraft som heter oppdrift. Og definisjonen på oppdriften, det er også det vi kaller for Arkimedes lov. Oppdriften til et legeme er lik tyngden av den væskemengden som legeme har trengt unna. O er lik minus G. Så la oss se hva Arkimedes lov betyr. Hvis vi har et kar fylt med væske, for eksempel et basseng, og så har vi en stein vi tar ned i bassenget. På den steinen virker tyngdekraften G. Den kaller jeg for GS for stein. Så GS er lik massen på stein gange tyngdeakselerasjon. Men samme volum, så det har jeg også, og så har vi et volum da på stein, volum som vi kan kalle V. Og hvis vi tar samme volum med vann, så vil vi få en tyngdekraft på samme volum med vann vil være M av det volumet med vann gange G. Og tettheten, massetettheten på en stein er mye større enn massetettheten på vann. Så det vil si at vi vil få en G på stein som er større enn G på vannet. Det oppdriften, det Arkimedes lov sier, det er at oppdriften O, det er minus G av vannet. Her er vi på vektorer. Når jeg skrev formene her oppe, så var det skalarverdiene, men her er det vektorene. Så det betyr at oppdriften, som er kraften som virker oppover på en gjenstand, det vil være motsatt av tyngdekraften til det volumet med vann. Så jeg kan tegne det her på stein. Det vil virke altså oppover, motsatt retning av tyngdekraften. Og så er den litt kortere enn tyngdekraften på stein, sånn som vi skrev her. Tyngdekraften på det volumet med vann er mindre enn tyngdekraften på det volumet med stein. Og derfor vil steinen synke, for GS pluss G pluss O, den vil virke ned, det vil være en vektor som fortsatt peker nedover. Så dermed så vil gjenstanden fortsatt dette. Men det vil være mindre, GS pluss O, altså summen av tyngdekraft og oppdriften, vil være mindre enn tyngdekraften alene. Og når gjenstanden er i lufta, så er det nesten ingen oppdrift, det er stort sett bare tyngdekraften som virker på den. Så dermed så vil den virke tyngre når vi har den i lufta enn når vi har den i vannet. Vi skal ta et eksempel for å vise hvordan vi regner på det her. Og det er eksempel side 176. Og der har vi et jernlodd som har en masse på 1 kilo. Massetettheten til jern er 7870 kilogram per kubikkmeter, og massetettheten på vann er 1000, ferskvann i hvert fall, 1000 kilogram per kubikkmeter. Og så skal vi regne ut, eller vi skal si hva kraftmåleren
masse, den loddet henger i en kraftmåler. Vi skal si hva måler kraftmåleren. Det kraftmåleren måler, det er egentlig hvor tung gjenstanden føles. Så det er det vi skal måle. Så hvis vi begynner da med å måle, vi skal for å måle hva jeg kan tegne her gjenstanden vår som er vi har loddet som har en viss tyngde, og så har den en viss oppdrift. Og vi må regne G pluss O, for det vil være den samla krafta som virker på gjenstanden, og det er det den krafta måleren, kraftmåleren, vil måle. Så G, det er tyngdekrafta, så det er massen gange tyngdeakselerasjonen. Og massen her på jernloddet, det er 1 kilo, så vi får 1 gange 9,81. Det vil si at vi får 9,81 newton. Det er skalarverdien til tyngdekrafta. Og så skal vi ta oppdriften. Oppdriften, det er massen med vann gange G. For å finne massen med vann, så må jeg vite hvor stort volum det er med vann. For hvis jeg har volumet med vann, så kan jeg skrive at mv er lik rho, altså massetettheten til vannet, gange volumet. Og volumet, jeg kan også skrive at massen på loddet er rho av jern gange V. Jeg kjenner massen på loddet, jeg kjenner massetettheten på jern, så da kan jeg finne V. V, det er massen på loddet delt på rho J. Og det er massen på loddet var 1 kilo, og rho J, det var 7870 kilogram. Og det gir et volum på 0,000127 og det er det S-enheten for volum, det er kubikkmeter. Så nå vet jeg hva volumet er, og det kan jeg legge inn i formelen for massen med vann. Massen med vann, det var rå vann gange volum. Rå vann, det er 1000 kilo per kubikkmeter, og volumet var 0,000127. Så da har jeg en masse på 0,127 S-enheten for masse kilo. Så vi har altså forflytta, vi har trengt unna en masse med vann på 127 gram, 0,127 kilo. Så loddet, samme volum jern, veier, eller det volumet med jern som tilsvarer 1 kilo jern, det tilsvarer 127 gram med vann. Hvis jeg da regner ut oppdriften, oppdriften har samme skalarverdi som tyngden på det vannet som er trengt unna. Så det er altså massen med vann gange G. Det betyr 0,127 gange 9,81. Og da finner jeg en verdi på 1,24 newton. Og hvis jeg da tar summen av de to, vi har altså summen av kreftene som virker på loddet, det er G pluss O. Vi har G som er sånn, og O som er sånn. Og vi har G er lik
9,81 newton, og O er lik 1,24 newton. Så her er skalarverdien av G pluss O. Det er G minus O. Og det blir 8,56 newton. Og det kan vi dele da, hvis vi vil vite hvordan det føles, hvilken masse det føles som, så kan vi ta 8,56 delt på tyngdeakselerasjon, som er 9,81. Og da får vi 0,873 kilogram. Med andre ord så føles det som om loddet har en masse på 870 gram. Loddet har en masse egentlig på 1 kilo. Når den ligger varm, så føles det som den har en masse på 0, eller 870 gram.